dette hyggelige ordet rundt noe som kanskje ikke er så hyggelig, men lykninger. Lykninger. Jeg skal ikke påta meg nå å forklare hva vi bruker det til, for det kan vi komme tilbake til seinere. Men det brukes hele tiden og er veldig viktig. Og sånn som det står her, som dere vet, så er det noe som skal være likt på begge sider av et likhetstegn. Dette kjenner du til og har jobba mye med tidligere. Vi skal gjennomgå en vanlig førstegradsligning. Hva betyr det? Førstegradsligning. Noen som vet? At det bare er en X eller en Y eller noe sånt. Andregradsdag. Hvor kan du se hva som står der nesten? Men nå har jeg sagt det. Andregradsligning. X i andre. X i andre y andre. Skal gjennomgå både førstegradsligning og andregradsligning. Det aller viktigste når det gjelder ligninger, da, det er jo at vi skal prøve, altså vi må løse de for å finne ut hva X er. Og nå kan du bare se på den. Nå må jeg skrive den, men det er ikke veldig viktig ennå. Men kan alle se hva X er? Ja, fem var kanskje lite. Ja, men det står jo ærlig ikke syv. Og jeg Ja. satte, ja, min, Ja, vi må ja. bare tenke litt kjapt. For hadde det stått pluss her, så skulle det bare vært Ja. fem. Men jeg tror de fleste ser at X er lik ni. Fordi rett og slett fordi ni minus to er syv. Så enkle pleier jo ikke å være ligningene. Men de kan være så enkle. Det blir helt på scratch. Altså, den ukjente er ni. Da får vi et tall til svar. Vi skal sette opp en som er litt vanskeligere. Og vi er på side 30 og 31 i boka. 5x pluss 3 er lik minus 2x pluss 11. Første skritt i dette her, det er jo at til slutt så skal vi jo ende opp med at X er lik et eller annet. Det tror jeg alle vet. Så nå noterer jeg det nå. Det er ikke sikkert X-en kommer der, men vi skal ende opp med at X er lik. Og for meg så betyr det da at uansett hvor X-ene står her oppe, så må de på en eller annen måte flyttes over. Sånn at vi havner med en X til slutt her nede. Hadde det vært y som var ukjent, så måtte vi jo fått havna oppe y på én side der nede. Derfor så er, når det gjelder ligninger, så må vi flytte på tallene og rydde i systemet her. Sånn at vi kan klare å løse. For denne er ikke så lett å se hva svaret er. Det er ikke noen som klarer det alt nå, er det? Hva blir svaret her? X er lik. Den må vi nok rydde litt opp i før vi klarer å løse. Så det er det første vi gjør. Vi må rydde i tallene og de ukjente. For å samle X-verdiene på venstre side. Den står der. Og huskeregelen er at når du har en X ukjent verdi som du skal flytte på, hvis den er negativ, så flytter du den over på andre siden, og så skifter du. Så den er ganske, kan godt si at den er sur, den vil ikke stå der. Og da blir den veldig positiv og glad å bli flytta på den siden. Så kan vi jo se på disse tallene her. Her står det et 11-tall på den siden allerede. Det står et 3-tall der. 3-tallet er veldig positivt, glad og fornøyd med å stå der, og blir negativ av å bli flytta. Nå har vi rydda i ligningen. Og da vet vi at nå, for nå har vi x-ene på én side, så har vi tallene. De aller fleste feilene som dere kommer til å gjøre i ligning,
det er å rote med de der fortegnene. Det ser veldig lett ut når jeg gjør det nå, men det er den feilen som gjøres aller mest. Selvfølgelig i tillegg til regnefeil, at den glemmer seg litt og slurer litt med hva er liksom minus 3 pluss 11 og sånn, men det er de aller viktigste feilene. Det ser veldig lett ut, men du må bruke tid for det. 5x pluss 2x er 7x. Og minus 3 pluss 11 er ikke 14, for da har du, da er det 11 pluss 3, men her var det 11 minus 3. 8. Nei. Hva er det som er feil nå? Du sa minus 11, så får du pluss. Står det feil i oppgaven? Nei, men det... Nei, det står feil her. Det er jeg som har feil i... Det var dumt. Den må vi fikse på. Oi. Ja, jeg bare gjør sånn. Det var godt i blåttalen. Her skal det stå minus 11. Min feil. Retter dere det i full fart? Jeg hadde ikke så veldig lyst på det at 7x er like 8, for da blir det så kjedelig tall. Så nå blir det litt lettere tall. Minus 2x minus 11. Minus 3 minus 11. Da er det en tema som du sa, ikke pluss 14, men minus 14. Fordi minus 3, og så trekker du fra 11 til, da er vi nede i minus 14. Og da kommer vi til det siste vi må gjøre, nemlig å dele på 7 her, for å få x helt alene, så vi kan stryke den mot den. Og da må jeg dele på 7 på den siden også. Og da er svaret x er lik minus 2. X er lik minus 2. Det du måtte på, er det alt på det? Ja, alt det vi har stått. Bruk og variabler og linjer. Stort sett er det bare paranteser og litt sånn løs opp i sånne ting. Rydde opp i oppgaven. Dette er kjent stoff, men nå har vi gått igjennom det. Dere vet til slutt også at den må dele på 7 for å få x alene, og da må jeg dele på 7 på hver side. Det er klue med ligningen, at du må gjøre det samme på hver side. Jeg kan ikke dele på 7 her, uten å dele på 7 på andre side. X er ikke minus 2. Så står det av og til. Så står det sett prøve. Jeg vet at mange av dere kan dette. Gjør man det, så må man teste om x minus 2. X er ikke minus 2, det er riktig svar. Da må jeg sette det inn i venstre siden. 5 ganger minus 2, pluss 3, det er venstre side her. Og så er det høyre siden hvor det står minus 2 ganger x, som er minus 2, minus 11. Og da skal det bli likt på begge sider. Altså der ser dere den, det er svaret, ikke sant? 5 ganger x pluss 3, det står der. Og minus 2 ganger x, minus 11, det står der. Og da tester jeg om det er riktig. 5 ganger minus 2, det er minus 10. Pluss 3. Og det må bli minus 10 pluss 3, det må bli... Ja, vi må se litt på fortegnet. 10 pluss 3? Jo, men ikke 10, det er minus 9. 7. Det er minus 7. Og minus 2 ganger minus 2, det er pluss 4, minus 11. Og 4 minus 11, det er også minus 7. Og når venstre siden er lik høyre siden, så er det greit å ha de testet og satt prøve. Sikker på at dere husker dette altså. Ok, jeg tror vi gir oss der.